Det hevdes av noen at de fleste problemer som har å gjøre med innvandring og integrering ikke er assosiert med islam per se, men gjelder problemer med å integrere den relativt store innvandringen til Europa over de siste 20 årene, og ikke minst den fjernkulturelle innvandringen. Det synspunktet er det lett å være enig i. Først og fremst er det de relativt store kulturforskjellene som skaper problemer, både for de som innvandrer og for den etniske befolkningsgruppen. Forskjellene er store når det gjelder autoritetstenkning, kvinnesyn, synet på demokrati og menneskerettigheter, og ikke minst synet på ytringsfriheten og dens grenser. Disse forskjellene har i og for seg intet med religion å gjøre. Nå er det imidlertid slik at en ganske stor andel av fjernkulturelle innvandrere, blant annet i Norge, kommer fra muslimske land, og at de fleste derfor kan antas å være muslimer. Hvis polariseringsnivået i samfunnet øker, er det trolig at religion kan bidra til å understøtte de kulturelle forskjellene, især hvis det utvikles parallellkulturer i ghetto-lignende boområder. Og dersom slike områder etter hvert preges av lav utdanningsnivå og høy arbeidsløshet, er det lett å forstå at sinte unge menn radikaliseres, og at de lett kan fanges inn i det nettverk av islamisme som finnes i de fleste større byer i Europa. Jeg har sagt det mange ganger, men det skader ikke å gjenta det. Det er bare to ting som duger. Begrenset innvandring per tilstendighet og forbedret politikk for integrering, der utdannings-, arbeids- og boligmarkedet er de viktigste integreringsområdene.